Grimstad museum. Navnet ditt, hva er det? Jens Furunes. Jens? Furunes. Furunes, jaha. Og du er fra dette området? Ja, jeg er nabo. Jeg bor utom Paltaskogen. Og er det så at du kjente pastor Skavoll? Ja, jeg kjente på det viset at han kom med en påse med havregryn, og vi la på havrekjeks til det. Ja. Samtidig som han spurte etter presten i Skogen, da finnes også, men det kunne få helsen til han. Ja. Og så ble det havrekjeks, men det ble nok så mye det der. Og jeg skulle kjøre det siste lasset jeg skulle levere det året, i den vattbrakka. Og så har jeg en poppersjekk da med pakkene, både flasker, melk og matpakker, og der var noe havregrynner med. Og så leverte jeg til en Jakobsen, som var potetkap og sjefer, mottaket med potet. Og så stod vi og snakket med dem etter jeg leverte det. Ja. Vi så ikke at det kom en liten tysk pil da, etter veien frem. Og det er litt langt noe brett på det, men så jeg var nettopp snudd og skulle kjøre hjem. Så kom det en tysker og kauka ut at jeg har med paket. Ja. Jakob, de pangene som stod der, de drevnet seg båthuva. Han Jakobsen hadde en papersjekk ned i han og båthuva i andre hånda. Og tyskeren han skulle ta meg, og jeg ranget kjettig da. Og han var nå bare sint, og da så han Jakobsen sprang bortover brandkrisen da på tresola skum med sekken og forsvans. Så jeg verget på det vi sa at han... Ja. Han gikk to en Jakobsen den gangen. Nei. Men det var det jeg har med pastor Skavoll. Jeg trengte ikke han noe mer. Nei. Men det var det. Han fikk vel teksta seg, det vil jeg tro. Ja, han kom med havregryn, var det så? Ja, han kom med havregryn, ja. Ja. Men jeg kunne få laget kjeks til det. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan disse fangene hadde det på Falstad? Sånn som min far, for eksempel. Ja, det kjenner jeg til. Han kom, når jeg kom med potet, så kom veldig mange fanger i kjelleren, og det var forskjellige bu de ville ha, det trept av et eller annet brev som ble, ja. Og holde med vakt, nemlig. Mm. Men pastor Skavoll, han kom, og han var prest i Mo i Rana, var det? Ja. Og han var den havgrunna da. Ja. Det håper jeg han fikk. Ja, ja. Men fangene på Falta, de var nok så vanskelig, ja. Ja. Det var nok så sent, så da hadde de litt eldre vakter, så det var ikke så hardt som det var i førstninga. Nei. Som i 42 og 43 ja. År, det verste tida. Ja. Mm. Ja. Ja, men det var interessant. Ja. Er det noen spesielle andre opplevelser du har til... Ja, det er mange, men det kan jeg ikke ta med. Nei, det var utrolig mange, ja. Ja. Det var jo nabo her om at det passer der veien der, og det var jo... Både triste og noe så snedig opplevelse med det. Har du hatt kontakt med noen av fangene etter krigen, eller? Ja, det hender. De kommer inn og ringer dem her om museet, og noen har jeg kontakt med. Ja. Du har en modell av museet her borte. Ja, det har jeg. Kan du, eller, unnskyld, en modell av Falstad-leiren, ja. Ja, ja. Kanskje vi skal gå inn og se på den? Ja. Har vi en modell av leiren på Falstad? Ja. Og kan du fortelle hvor du møtte min far? Ja, det var når jeg kjørte potet hit. Det var potet som var bestilt her. Jeg krevde at jeg skulle levere. Så ja. Leverte jeg her i kjelleren i gangen her. Ja. Det var det potetlager i kjelleren. Og det møtte jeg pastor Skavoll da med flere andre fanger som kom der. Ja. Hvordan så de ut da, disse fangene? Ja, det hvordan, var... Hvordan så han ut, husker du det? Ja, han så noe grei ut, og han... Ja. Så grei ut, ja. Ja. Men var de... Noe mer, holdt på å si, var de... De norske fangene, de var i det hovedbygget her, altså. Ja, de... Hadde de det bedre, vesentlig bedre enn de russiske fangene? Ja, det vil jeg tro jeg var. Ja. Hvor var de andre... Kan du fortelle litt om de andre bygningene her? Ja, det første bygget som ble bygd, det her bygget her, ja. Det var bygd til Falstad skolehjem som ligger oppi, lenger opp her, til ekstra bygget. Det har vært bygd i 1921 av en arkitekt, tysk arkitekt. Men i 19...
Det var til bruk i 21, for da brann internatet opp i gården. Tyskerne fann jeg da i 41, og kom først med noen danske og jugoslaviske fanger hit. Og den 10. desember kom de første norske fangene hit til Falta fra Trondheim. 10. desember? 1941. Ja. Og der var Arvid Alstad, Trondheim, en fange nummer 1. Så var det, først var det bygd et hus, og det var det her. Det bygde dem til grishus. Og her er keramikkverksted. Det her bygde dem som vaktbrakke når de 42, tror jeg. Det før hadde de kontoret her. Men da var det tyske vaktkontoret her, og det tyske vaktinn her. Fangene lå i, de har en sal her under, det var gymnastikksal. Der var det høysenger som de lå. Eller var det her cella. Der var det cellefangene som satt rundt her. Det her fløya her var for damefanger. Her i gården var det vel drevet en del trafikklys. Det så vi så mye. Men i 42 om våren, da kom de ut med trafikklysen. Og det var det en landprekt, en innom det Gråben, som var en av de verste lederne med det. Hva kalte du det for noe ting? Hva var det du sa som var? Straffeksis, ja. Straffeksis, ja. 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 Ja, så en slags ja, det var tortur da? Så. Ja, tortur i høyeste grad. De fikk måtte ut torturet var å drogge seg i søle, ja. Og med slag og spenn og inn, hvis de fikk inn noen i badet, så var det ut igjen når det var en damprekt. Det kunne være langt utover natt. Det var verst i 42 det, og en del til 43. Da ble det tyske vaktinn sendt på andre plasser, og det kom eldre vakter i staden. Det her gjerdet her, det var piggtråd. Det var en 3,5 meter høyt, og så var det hundene som rent i midlene. Der var det en stor kvit hund, jeg vet ikke hva det var, han var her. Han kom ut en dag, de hadde lastet opp en lastbil som skulle sende til Tyskland her med fanger. Og da bet han en fange i låret, og han ble sendt på sykehuset da, og overlegg Johannesen, han har en del til slik krigen var slutt. Før det så var det 1 meter høyt gjerde, men det var bare enkelt, men det var opp til en døble. Det var enda noen som klarte å rømme her fra Falta. Det var en Johan Stefanovic med to kamerater. Han kløpte seg ut gjennom gjerdet der bak det gartneriet der. Og da var det, ifra der så var det sløgd ned, og der var det ikke noe tårn, så det var det tårnet, der bøgde vakttårnet kom der ned. Enda var det to mann, Sand og Larsen, som klarte å rømme på samme plassen. Det rømte også en fange her. Han som var fjøsmester oppe i gården, en av Skynstad. Han fikk tyskerne til å tro at han måtte ha tilsyn med grisvin her, så han var en kvar kveld, og han ordnet med mye smugling av mat med det. Det drev han forretten senere. Men så hadde det vært en annen mest for det, og så måtte det stoppes. Men det kom en fange som sa at han måtte rømme, fordi at det kom en vakt fra Nord-Norge som han ikke måtte møte. Og syntes at hun med en overtrekkdress borti der og i fotan. Men det var en kveld da, så ble det med om da skulle han rømme, og så prøvde han da å krive over gjerdet. Men så kom det en bil etter veien, så han måtte bare innstille det. Men så kløpte han seg gjennom gjerdet og gikk rolig ut. Synes han hadde hørt noen ting ifrån. Han var ikke sikker på om han hadde navnet han hadde gitt opp heller. Kunne bare opp bare lært noe. Det er Saga. Saga sto ut med helkanten der. Men
så rausa ut i uvær. Og så var det en Vidar Smalås fra Namskogan. Han var sager der. Og han ble spurt om hva mange mann han må ta for å sette opp en ny sag. Og Smalås sa at han måtte ta 100 mann. Og så kom det 100 mann. Det var jo, han sa jo at de måtte laste som de gjorde nå da. Det var jo bevegelse, ikke var i ro. Og så greide han å ha opp den saga på 14 dager. Og det er den her modellen her. Og da ble innkalt til kommandanten at han var bare å pakke sammen, han var fri. Og han hørte det Majavas-gjengen, det var der det var 10-20 skutt, og han har jo livsvar i fengsel. Han var forbøst av sammen at han fikk forhold på den grunnen. Det her er da avtredet. De her to brakkene henne ble oppsett i 43 til de kalt russerbrakkene. Det her når krigen var slutt, så var de fulle av russere. Det var partisaner fra Russland. Hvis det var noen som hadde forbindelse med dem, så måtte de aldri se at de var partisaner, for det var veien ute i skogen. Men de måtte ikke ha noen, men det var partisaner var jo dem som arbeidet bak de tyske linjene på Østfronten. Han som laget det, han var fanget på Falta, han het Larsen fra Levanger. Han også laget det modellen til Tirpitz ute i andre rommet her. Han som jeg sa var fange nummer 1, det var Arvid Falstad, denne karen her. Han var til krigen var slutt. Han var Arvid Falkmo, begge fra Trondheim, og var arrestert samtidig. Men han Arvid Falstad var vakt her og var helt til leiren ble nedlagt. Og her har vi Rinnan-banden, bildet av dem. Med Henry Olive Rinnan da, som føreren. Og der oppe av det avisutkløpet oppe, der er dem som fikk dødsdom og ble skutt. Så dette er Rinnan-banden alle er Rinnan, sammen altså? Ja, det er Rinnan-banden. Mm. De opererte alt da, så det de lurer på det var noe. I Gjerrig og anga en hel del. De var skyldet for mange dødsdom og tragedie. De to, nummer 1 og 2? Ja, de er ikke 1 og 2, han er fange nummer 1. Han falt på, er vel lenger ute, tror jeg. Men jeg vet ikke, det står nå i boka. Hvilke fanger er det som lever enda, sier du, nummer? Ja, det er Falkmo og Arvid Talstad. Arvid Talstad var fange nummer 1. Ut med monument. Det er jo det monumentet er da, det var ikke monumenten da. Men ja, de som var kapoer, fangeleder av det. Hører du på at du fikk god kontakt med noen av fangene? Ja, det fikk jeg. Og det er vant da. Det er at hun har fått av svigermor i Havgrøn til den, og han var om at jeg kunne sørge for å få til Havgrøn til det. Og du vet, det var noe med en stor passer da. Jo, vel det er det også. Ja, det kan være. Og han fremste ble arrestert i hvert fall 3-4 ganger til Rinnan. Han samlet da før, han for og blandet seg med ungdommer som uthørte. Hvor mange var du? Jeg ble 78. 78. Hvor gammel er du? 78. Ja, men hvilke år var du født? Jeg klarer ikke å regne det her. 14, ja. Så da var jo... Da sa jeg måtte ikke bli meg så ung, det. Jeg måtte leve så mye som mulig. Og så måtte jeg droge ut det sånn at jeg har langt mulig kontakt i leiren. Så ble jeg kjørt noe last nivå da, så fikk jeg bare en tann fullt av fanger i kjederen når jeg var der. Dårlig, altså i den forstand så ikke oppblåst ut, sånn som hun snakket om det. Nei, ja. Ja, ta. Og her, Birgitte, her har vi altså funnet din farfar. Som innskrevet som nummer 1404. Vi har søkt om å få flytten ut i leiren. Jeg ser de som blir vinner, så berger jo ingenting. Og så er samtidig så er trappa noe så vanskelig for eldre folk til å komme opp her. Så vi har det mange år så har vi søkt.